Da er det klart for første kamp I en tøff treningsperiode. Dere tar ikke hensyn til, til kampene, jeg har skjønt, men hvordan har dere tenkt å disponere laget på lørdag? Vi kommer til å spille med to lag egentlig, sånn at alle spiller 45 minutter. Og årsaken til det at det er første kamp, og så som du sier så trener vi noe knallhardt uka her og neste uke. Og da blir kampen mer som I treningsøkt for vår del. Hvordan ser du for deg en sånn match så tidlig I februar da? Som du sier at vi trener hardt. Det blir veldig godt å komme I gang med, med kamper, ikke minst spill 11 mot 11. Og det jo noe eget når du har på det drakten de første gangene. Så det, det blir, blir artig, og så håper vi å se igjen en del av det som vi har hatt fokus på så langt I vinter. Det, det gjør vi. Men I perioden her så den treningen vi gjør det desidert viktigste, så, så håper vi selvfølgelig at vi får en god opplevelse på lørdag. Kommer vi til å kjenne igjen spillerne I sine vante roller, eller kommer dere til å teste ut noen ting I kampene som kommer her nå? Nei, stort sett så kommer spillere til å spille I de rollene de vanligvis har. Og så har vi jo et høl blant annet sentralt på midten som vi skal fylle igjen. Da. Så vi ser hva vi gjør I den posisjonen på lørdag. Jeg regner med Anders Konradsen spiller en omgang I hvert fall. Har dere bestemt dere hvem som spiller den andre? Ja, vi har det. Så får vi ta det med de det gjelder før vi sier det uttatt. Ja. I fjor så spilte vi første kamp mot Levanger. Stor seier I første kamp der. Hvordan nivået på Byåsen da? For du kjenner jo godt til Byåsen da. Ja, Byåsen var jo det andre divisjonslaget I fjor I alle avdelingene som, som var det beste laget faktisk. De hadde en veldig god høst og har beholdt stort sett de, de spillene de hadde. Så, så Byåsen et, et godt andre divisjonslag som helt sikkert har lyst til å by oss på god motstand. Vi kommer til å prøve å stille to forholdsvis jevne elvere om også fylle på samtidig med noen juniorspillere. Så for oss så blir det en flott trening, en flott treningskamp som vi gleder oss.